Hva tenker du på når, ja, i forhold til melkerom og sånn du da? Nei, jeg synes det er veldig trivelig når mjølkerommet er ren og fin, og tanken er ren. Det er bare når du skal kleve opp her nå, Ja. at det er rent og fint oppe her, når du åpner, at det ikke er helt nedgrodd. Ja. Sånn som her, et godt eksempel, helt ok. Rent og fint. Rent og fint mjølkerom her. Hei, Len. Hvorfor er det viktig med rent melkerom? Melkerommet skal være rent, fordi at her oppbevares jo næringsmiddel. Så tanken blir jo vasket innvendig, men vi må passe på også utvendig.